Den kan vi bare legge sånn som det. Det siste hjørnet da. Det siste hjørnet. Ja. Du sover på andre siden, så skal jeg holde den mens du balanserer der borte. Litt grasiøst der for kameraet står på. Sånn, ja. Kan du vise gamle kunststykker? Var det når jeg skulle ta salto? Nei. Nei, det tror jeg ikke vi skal gjøre i din Det er så dumt med hoftebud og sånn. Ja, det er det. Da har vi kommet så kort. Da må vi begynne å binde ting sammen da. Yes. Så da får vi ta den her opp der. Ja, det er sikkert. Det var den skruen som ikke passet. I den andre enden, ja. Dette henger ikke sammen med en eneste skrue. Det skal bare henge på ren vilje, det der. Sånn. Det ser veldig sterkt ut. Ja. Men nå tror jeg det skal plater på der, skjønner du. Så hvis du bare står der litt. Ja, jeg kan stå. Du kan slippe det. Guri! Jeg tror ikke jeg kan slippe. Kan du ikke det? Var det noe som knakk nå, eller? Nei, det tror jeg ikke. Det er så solid dette her, så det tror jeg gikk bra. Hvis du slipper, nå er vi i gang på lange siden da. Oi, den da nesten ned. Må ikke du stå bak der og dytte? Nei, jeg står her, ja. Jeg har ikke vært og dyttet i det hele tatt, ja. Jeg la merke til at det var deg. Neste mann som kjøper dette her, og gjør samme feil som oss, må huske at du må dra litt i platene. Det tror jeg er så passer det ikke på et eller annet sted på slutten her. Jeg tror ikke jeg skal gjøre det. Jeg tror ikke. Kan jeg nøpe litt? Sånn går det. Og Vidar XL tenker at det er viktigere med plastikk utenpå her enn å pakke skikkelig så ikke det skjer under transport. Du må bruke tid på å gjette hver enkelt da. Nei, for jeg tenkte vi kunne bestille noe mat. Men så kom jeg jo på det. Det er jo ingen i hele verden som kjører mat hit til adressen vår. Til og med slutt på blomster. Og ikke blomster? Nei, jeg får ikke levert blomster heller hit. Gjør ikke det lenger? Nei. Ja, men det var godt. Så. Det er spennende å se om vi må holde dette oppe etter vi har fått det oppe. Da. Det kan jo bli interessant. Altså hvordan dette her skal gå. Du må jo holde det oppe resten av dens liv. Ideen bak dette her, den er jo ikke så dum. Så er det bare rammeverket, skjelettet vært ordentlig, så har det vært en strålende idé. Ja. Nå trenger ikke du holde ned. Står dette bygget til Dovre faller i? Nei. Føler jeg meg veldig sikker på. Da skal vi få se hva som skjer når Vidar XL er mer opptatt av å pakke hver plate med sånn plast. Framfor å pakke ordentlig. Nå skal vi se på disse møneplatene. Se hvordan de ser ut. De lå bare løst oppi en eske, de. Surret med litt sånn tynn sånn skumplastgreie. Det er jo kjempelurt. Der lå det løst og slang. Det er jo ikke galt det blir bulkete. Det er jo håpløst, vet du. Vi får se om vi klarer å gi etter dem.
Men å ha sånn plastikk utapå her, det var kjempeviktig. Problemet var at vi begynte med dette så sent, vet du. Vi fikk det levert i april, men har ikke hatt tid før. Det straff seg jo alltid, for da hadde vi jo sendt hele driten tilbake, det er noe helt sikkert. Og ja, jeg vet jeg klager, men det er fordi det var så utrolig mye dårligere enn jeg trodde. Da får vi prøve å finne ut av dette. Here we go. Sun is up and the good times roll. Dogs in the yard, dirt on our boots. Living our life, living our roots. Some days easy, some days tough. But this life is more. Så skal det sammen med disse to kraftige her. Det tenker jeg holder i massevis. Jeg bygde heller ikke huset vårt med dykkertspiker i. Det gjorde jeg ikke. Jeg håper Vidar Excel begynner å produsere ferdig hus, sånn vi kan bo i, for da er jeg først i køen. Men bare hvis det er samme kvalitet. Sånn alt annet de har. Sånn, da var den på. Da må vi ta ned disse platene igjen. Jeg husker ikke hvor mange det var. Men de må ned, fordi tegningen er feil. For den bjelken i gåsøyne som ligger her, det skal være 10L. Og så skal det 10I. I den enden. Og det er det. Det er 10L. Jeg kan vise deg etterpå når jeg kommer dit, og det er 10I. Men det må være omvendt for å få hullene til å passe. Det er jo helt... Hey, this is country life. Come on, come along for the ride. Good times, hard work, side by side. Here in Linda's land, feeling alive. Hey, this is country life. Nå snudde jeg uten å vise dere. Men altså, det her er den som kom bortesfra. 10I, som det skal være i henhold til tegningen, skal vise deg etterpå. Og dette er da 10L, som dere ser der. Så det er omvendt av det det skulle være. Jo alle, hvis det er lettlute nok til å kjøpe dette her, sånn som vi var, så anbefaler jeg å være 2 under monteringen. I hvert fall hvis det monteres sånn som vi gjør. Opp fra bakken. Nå skal vi finne de her, B1 og B2, og de skal sitte. Det er noe hull, det er sånn ved siden av de luftventilene dere ser. Det er 2 hull, der skal de sitte. Og så skal det komme en sånn tverrligger over der. Det skal visst nok avstive det litt i denne retningen i hvert fall. Det er jo bedre enn ingenting. Det er disse kraftige bjelkene her som skal gå tvers over. Det er jo alvorlige greier. Kommer til å tåle flere tonn dette her. Nei, det er urettferdig overfor Vidar Excel, fordi de har ikke sagt at dette tåler snø. Det har de ikke gjort. Så det skal være snill også. Det skal være. Teten A skal vi ha. Da må dette være A. Sånn. Og etter A så kommer vi B. Det er den. Den skal dit. Så skal de kjøtes sammen med disse voldsomme kjøteplatene her. Og det skal skru sammen med F1, som er disse standardskruene vi har brukt, tror jeg. Så skal de se her, kjøtes sammen med den voldsomme saken her. Vi ser om hullene treffer da. Vi ser om det lar seg gjøre da, og få opp til deg. Det ville nok vært bedre om vi var 2. Men det er ikke alltid det går, og det der bjelkegreiene her.
vet ikke hva dere ser, men det er greit med dere ser hvor solid den bjelken er. Den skal henge på frivillig, ja. Oi. Se på den da. Da er den jo sikkert sånn de har tenkt. Og så vrir den seg bortover hele. Ser du det? Og det er jo sånn det er, vet du. Monter dem. De tenkte sikkert at det holdt og ble hengende av seg selv, tenker jeg. Virker som det er litt sånn som de tenker der nede, hvor dette nå enn kommer fra. Best er at det skal bare henge sånn, inntil det får på noe typ takstoler, tenker jeg. Jeg vet ikke hvordan det skal fungere heller. Ja, det vet jeg ikke. Ja. Vi får bare se. Jeg har faktisk ikke mer tid. Så fortsetter vi når vi kommer tilbake. Da skal vi ta den bjelken tvers over hele her, som er i midten. Skal få se. Her har den plutselig bestemt seg for å legge dobbelt. Så de to skal inn til hverandre. Jeg tror ikke det hjelper nevneverdig, men så skal vi skru sammen dem. For den vi hang opp i stad tidligere i dag, den henger der som en vigid oppvasklut enda. Nå skal vi se.